Radio Kvinnesdal. Din lokalradio i Lister. Wow. Sangen. Og nå er det Tor Magne som sitter i studio, og Mai Hilde sitter sammen med vår nye lille tekniker i teknikken og skal styre den og ta imot telefoner. Så her er det fullt av folk. Du sitter sikkert klar med dine bingo-brett og interessert i å vinne 36 000 kroner i dag. Skal du klare det, så må du redde her en vinner på tråden. Så er det jo spørsmål om de har lyst til på lufta eller ikke. Ja. Da har vi vinner på lufta. Hvem snakker vi med? Nei, det Fabrik Edbeck her. Jaha. Ja, jeg fikk bingo på 53. Gjorde du det, du? Skal vi se. Jeg kan gi en rask hilsen til Thomas Eidskuk og Hengeball Tommer. Tommy. Du, nå er det sånn at... Men nummeret på, på men bingo... Men hadde du bingo på 53? Ja. Ja, det høres ikke rett ut. Nei, jeg fikk betale etter 53. Ja, betale etter 53? Ja, og sånn... Og hvilken bongnummer har du da? 22, 22, 33. Du, nå tror jeg du surrer litt, for det at det er ett vinnertall her, eller en vinnerbong, og den er, det er ikke det bongnummeret. Ja, men da må jeg klage. Ja, den er grei. Ha det. Ha det. Se det, det var tydeligvis en liten feil. Da tror jeg vi rett og slett går videre, og lekker nesten tall. De to siste tallene. 80. Da skal vi se om det er noen som er reelle vinnere denne gangen. For nå var det i telefonrør igjen. Hallo! Hei, hei! Hei, ja, hei! Hei! Det der bankelaksen, så faen du gjorde det, jeg fikk faen bingo betale 90. Det er 80. Nei, du har ikke tatt bingo på 80, vet du. Hæ? Det er ingen banger som har... Kan du skrive ned det du har i bakgrunnen? Jeg hører ikke hva du sier. Ja, det må nesten du skrive ned, for jeg hører det veldig godt. Men jeg sier, det er ikke noe med vinnerbanger på tallet 80. Du sier, hæ? Det er ingen vinnerbånd på tallet 80. Ja, ja, det var... Nummeret var 32-9. 32-9. Nei. I dag er det vist mange som morer seg på bingoen, og det er jo ikke noe moro for alle dere som har lyst til å ha dette litt greit. Vi trekker nytt tall på... Se om det kan være en vinner til her på gang akkurat nå. Det blir spennende. Ja, da prøver vi å få en på lufta igjen. Hallo, hvem snakker vi med? Hei, det er Venke som ringer. Ja, hadde du bingo? Jeg lurer på om ikke jeg har det, men... du lurer på det. Og hvilke tall har du bingo på? Jeg lurer på om ikke det er... Vent da. Jeg må bare se her. Jeg vil bare si også at de som ringer inn og sånn og tuller og sånn. Det er så jævlig unødvendig. Det er veldig unødvendig. Ja. Men hvilke bingo-tall hadde du? Jeg tror jeg har... Vent da. Jeg må nesten se her. Jeg må nesten gå og hente det, men... du får nesten ha ingen sånn, men jeg ville bare si at jeg elsker den bingoen her. Jeg elsker det like mye som å føle pikken din opp i anus. Så tall var det, forresten. Ja, der er det ikke... Der er det ikke bingo. Der var det plutselig liv i telefonen igjen. Og hvilket tall var det da som gikk ut med gevinst, tro? Der får vi en vinner på lufta. Og, hallo? Hallo, hvem snakker vi med? Det er Gitte. Birgitte? Jeg tror jeg har fått bingo. Ja. Tallet 40. Ja, men da skal vi sjekke det, vet du. Det ja. Ser ikke sånn ut. Ser ikke sånn ut? Nei, vent da. Nei, de gjør ikke det, vet du. Folk, hva var tallene igjen? 32.
32.9. Se på 34.2, hæ? 32.9! Helvete! 32.9, mener du med det? Det er jævla dumt, nå snakker du meg. Hei! Hei du! Det er Magne her. Hei! Jeg begynner å betale 40. Ja, det kan du ikke ha fått, for der er det ingen innebong. Ja, ok. Da må jeg bare beklage. Ja. Okay, det er noen som har bestemt seg for å ødelegge for alle andre som spiller bingo i dag. Det synes jeg er forferdelig leit, men vi får bare håpe at folk besinner seg etter hvert. Det siste tallet jeg leste opp, det var tallet 42.